Hei og velkommen til So to Speak. Våre språkkurs på mobiltelefon bygger på helt ny pedagogikk med bakgrunn i moderne nevrologisk forskning. Jeg skal straks vise hvordan man bruker mobiltelefonapplikasjonen, men først litt bakgrunn. De fleste av oss trenger fremmede språk først og fremst for å kunne prate med andre mennesker, forstå hva de sier og kunne gjøre seg selv forstått. For å gjøre det må vi trene hjernen til å oppfatte alle lydene i det fremmede språket, ellers går det ikke. En egen del av hjernen er spesialisert i å avkode språklyder. Den trenes i vårt morsmål fra en stund før fødselen og frem til vi er knapt et år gamle. Skal vi lære å forstå og snakke et fremmed språk godt, må denne delen av hjernen øves opp i alle de nye språkets lyder. Det er det vi fokuserer på i våre språkkurs. Du vil lære mye annet også, som nyttige ord og fraser, ordenes rekkefølge og skrivemåte. Men det som gjør vår metode unik, er vårt fokus på språklydene og setningsmelodien. I gamle dager kalte man det å øve opp språkøret. Skal man bli respektert i en annen kultur, må man ha en uttale som ligger ganske nært landets språk, og der er vår metode overlegen tradisjonell undervisning. Jeg skal vise her hvordan applikasjonen fungerer på en Android-telefon. Den fungerer likedan på andre telefoner, men ser ikke alltid helt likedan ut på mobilskjermen. Man åpner applikasjonen ved å klikke på So to Speak-ikonet. Sånn. Første gangen man starter, kommer man til en side for å velge språk. Hvert kurs har dels et brukerspråk, et språk du allerede forstår, og et målspråk, det språket du skal lære. Hvis du bytter brukerspråk, får du opp en liste med kurs som finnes med det valgte brukerspråket. Når du velger et kurs, kommer du rett inn på den første oppgaven. Først får du noen ruter med beskrivelse av språklyden du skal øve på. Les den nøye, for der finnes en del nyttige tips om uttalen. Så kommer du til selve øvelsesoppgaven. Den består av en setning som du skal arbeide med. Du vil i løpet av kurset komme tilbake til samme setning 3 ganger. For hver gang forandres fokuset. Først arbeider vi hovedsakelig med lydoppfattelse, deretter med uttale, og sist med forståelse av innholdet. Det første du skal gjøre er å høre på lærerstemmene for å lytte deg til hvilken bokstav som skal fylles i for hver tom rute i setningen på skjermen. Du kan bli nødt til å lytte mange ganger for å komme frem til hvilken lyd det er. Noen ganger må du nok gjette litt før du finner ut hvilken bokstav eller hvilke bokstaver lyden tilsvarer. I de første oppgavene har du bare én språklyd å velge mellom. Men etter hvert som du går gjennom kurset, blir det nye lyder, en av gangen. Her skal jeg vise hvordan det kan gå til med en øvelse fra vårt franskkurs. Jeg spiller opp modellstemmene og lytter etter den lyden som tilsvarer den første åpne ruten. Dans un an, on viendra vous voir. Dans un an, on viendra vous voir. Jeg spiller opp setningen så mange ganger at jeg føler meg sikker på hvilken lyd det er. Og så skriver jeg inn den bokstaven, eller de bokstavene som jeg tror det skal være. Når du har fylt ut alle de tomme feltene, får du se en oversettelse av setningen. Du bør også prøve å spille inn deg selv når du sier setningen. Det holder med 2-3 ganger på dette stadiet. Målet er først og fremst at du skal få en følelse av hvor vanskelighetene i uttalen egentlig ligger. Jeg viser her hvordan det skal gjøres. Dans un an, on viendra vous voir. Dans un an, on viendra vous voir. Dans un an, on viendra vous voir. Og så sammenligner vi. Dans un an, on viendra vous voir. Når du synes du er ferdig med oppgaven, kan du dra fingeren fra høyre mot venstre på skjermen. Du kommer da til neste oppgave. Når du har gått gjennom alle oppgavene,
kommer du tilbake til den første setningen. Nå er det tomme ruter for alle bokstavene, ettersom du nå skal ha lært alle lydene i det nye språket. Først skal du skrive inn alle bokstavene i setningen som repetisjon av det du har lært i første trinn. Siden skal du lese inn setningen minst 10 ganger, og hver gang sammenligne deg selv med lærerstemmene. Prøv å komme så nært lærerne du kan i uttale, rytme og tonefall. I det tredje trinnet har lytteøvelsene blitt enda litt vanskeligere. Du har nå bare én stor rute per ord. Det gjelder å høre rett for å kunne skrive rett. Du skal også spille inn deg selv noen ganger for å sjekke at uttalen din sitter rett. Er du ikke fornøyd, må du øve videre til det sitter. Du skal høre så lik ut lærerstemmene som overhodet mulig. I dette tredje trinnet fokuserer vi på dyp forståelse. I de tidligere trinnene har du fått en oversettelse av hva hver setning betyr. Her får du også en oversettelse av hva hvert enkelt ord betyr for hver setning. Hvert språk har sin egen rekkefølge for ordene, og sin egen grunnbetydning i hvert enkelt ord. Se nøye på hvordan hvert ord er oversatt, og sammenligne med hva hele setningen betyr. Dette er viktig. Det vil hjelpe deg å velge riktige ord når du skal si noe på egen hånd. Jeg vil også nevne at du med menyknappen på telefonen kan endre innstillinger, få frem oversettelser og få fasit på øvelsesoppgavene. Du kan også gå til en oversikt over kursene, eller gå tilbake til kursvalgmenyen. Til slutt vil jeg si noen ord om hvor viktig det er å øve hver dag. Du trenger ikke å holde på så lenge av gangen, men akkurat som man må øve hver dag for å bli dyktig i idrett, så må man øve hver dag for å bli flink i språk. Våre hjerner fungerer slik at de tilpasser seg det vi gjentar ofte, og med så korte intervall at vi ikke har rukket å glemme i mellomgangene. Vi på så to speak er overbevist om at våre kurs gir deg den beste starten når du skal lære et nytt språk. Vi har sett hvordan elever som har lest engelsk i flere år uten å si så mye, plutselig har slått ut i full blomst, og for første gang våget å prate selv etter bare noen uker med våre kurs. Vi har sett innvandrere bli flytende i norsk etter bare noen måneder med vår pedagogikk. Prøv selv, du kommer ikke til å bli skuffet.